Når du skal bruke et diagnostisk intervju for å utrede samtidig rus og psykisk lidelse, så har du i praksis tre brede diagnostiske intervjuer du kan benytte deg i dag. Det ene er Mini 702 DSM-5-versjonen. Den er bare tilgjengelig i Checkware og koster da 100 kroner per utfylling. Det andre intervjuet er SKID 5KV, som er tilgjengelig i papirversjon via Gyldendal, eller det er også tilgjengelig i Checkware, da til 110 kroner per utfylling. Det siste intervjuet er Prism 5. Det er en egen programvare og har ikke noe kostnad per bruk. Forskjellen på disse intervjuene er som følger. I Mini så har du ingen hjelp i praksis med tanke på differensialdiagnostiske vurderinger. I SKID 5 har du litt hjelp til det, og i Prism 5 så er det intervjuet designet spesielt for å hjelpe deg med å differensiere mellom selvstendige psykiske lidelser og rusmiddelindiserte psykiske lidelser.